Erik Horneland, mandagens trening ferdig. Hvordan ser det ut? Ser bra ut. Jeg synes guttene har bra overskudd fremdeles og virker veldig klar og motivert. Bortekamp på onsdag mot hviterussiske Bate. Hvordan motstand er det? En tøff motstander. En motstander som er vant til å spille i Europa. Og bred erfaring derfra. Og et lag som er vant til å vinne mye, som er med oppe vårt aller beste for å konkurrere med dem. De gikk gjennom fjorårets sesong uten å tappe i hjemlig serie, og tatt bare én kamp i år. Det skal bli vanskelig å ta dem. Ja, men samtidig er det fullt mulig. Vi er på vei, og vi er på vei fremover, og det er gledelig. Og da tror jeg vi skal klare å konkurrere med Bato. Hvordan lag er de egentlig? Hvordan ser de ut? Nei, det er et lag som er godt organisert, bra disiplin, bra løpskraft i laget, så er de bra fotballspillere som har bra med kvalitet. Hvordan står det til Rosenborg da? Nei, men jeg tror det blir en jevnt oppgjør. Og så er det laget som klarer å komme opp med noe ekstra som kommer til å ta det. Trond Henriksen var så på deg mot Linfield. Hvordan kamp var det? Var det fortjent at de vann og gikk videre? Eller? Ja, det var to teite oppgjør som dette oppgjøret kommer til å bli. Som ble avgjort helt i slutten av kamp 2. Og det kan fort skje dette oppgjøret. Status på spillerne, skada? Ja, litt småplokame, men vi håper å få lappa sammen de fleste. Men Pål André, han er med? Pål André er med, han har sonet ferdig. dere reiser i morgen. Trener her hjemme først, eller? Vi trener hjemme først. Bra distanse fra Minsk til Borisov. Derfor har vi valgt å trene hjemme og bare legge oss til rette der i morgen ettermiddag. Tusen takk, og da ønsker jeg god tur og lykke til. Takk for det. Takk.